Hei! Hei! Hva er det dere driver med? Vi driver med fysikkdidaktikk. Vi prøver å finne ut hva som gir læring og forståelse og motivasjon til å jobbe med fysikk. For elever og studenter i forskjellige alder og med forskjellige typer motivasjon og bakgrunn. Hei Magdalena, hva er det vi skal se på nå? Hei, så jeg har utviklet et nettbasert program i generell relativitetsteori, og det er elever som jobber med det, og vi skal se litt nærmere på det første kapitlet. En masterstudent kunne jobbe med ekvivalensprinsipper og se hvordan elever bygger forståelse for det ved å diskutere og snakke fysikk. Det gikk kanskje litt fort. Fikk du med deg hva som skjedde med halvstrålen? En annen ting vi har elevdiskusjoner av, er partiklers bølgenatur. Så elevene har liksom sett på det eksperimentet her. Og som dere kan få se etter hvert. Og så diskuterer jeg hva det betyr å ha tatt opp på smarttelefonene sine. Her er data fra sånne elevdiskusjoner om partiklers bølgenatur. Da har jeg rett og slett skrevet inn det eleven har diskutert når han tok opp med smarttelefon. Og så sitter og analyserer det i et sånt analyseprogram. Forsker dere bare på skolen? Nei, vi kan også forske på fysikklæring på universitetsnivå. Så en fin masteroppgave her kan være å studere studentaktiv undervisning i gruppetimene. For eksempel at studentene diskuterer grublisser i øvingstimene i tillegg til å regne oppgaver. Hvorfor skal man studere her da? Magdalena? Det er utrolig gøy, fordi det er muligheten til å kombinere fysikk med masse annet, og kan dype deg i masse interessant. Maria? Du, vi skal redde verden med å lage kjempebra fysikkundervisning, sånn at vi lager masse flinke, engasjerte fysikere.